Hei, jeg heter Håvard og medisinstudent, og i dag så skal vi gjøre en ryggundersøkelse av deg. Det ikke farlig og ikke noe særlig ubehagelig. Høres det greit ut for deg? Ja. Yes, da kan vi starte med at du klær av deg til undertøyet. Ja. Yes, da starter vi med at du kan gå litt frem og tilbake her. Ja, fint, og så tilbake. Og så kan du gå på tærne mot meg. Yes, og på hælene tilbake. Flott, takk. Så kan du gå ned på huksittene opp igjen. Yes, fint. Yes, og da ser jeg på krumningene i nakken og ryggen din. Yes, da kan du bøye deg fremover så langt du kommer. Yes, da ser jeg om ryggsøylen din går rett nedover. Flott, da kan du reise deg opp igjen. Så kan du bare stå der, så skal jeg sammenligne beinhøydene dine. Yes, flott. Yes, nå skal vi teste bevegelsesutslagene i ryggen din, så da kan du snu deg rundt. Og så kan du bøye deg fremover så langt du kommer. Yes, flott. Så kan du bøye deg bakover. Se der, ja. Da kan vi teste rotasjonen din. Bøy deg fra side til side. Flott. Og så kan du ta og føre hånda ned mot kneet uten å bøye overkroppen fremover. Fint, takk. Nå skal vi gjøre noen undersøkelser på benken her. Da starter vi med en som heter Lasergs-test. Før jeg bein litt oppover, så må du si fra hvis det gjør vondt. Det går fint? Ja. Og her? Bra. Da skal vi teste kraften i beina dine. Da kan du føre kneet ditt mot magen. Ta i alt du kan. Bra. Andre siden. Fint. Og så kan du sparke ifra. Flott. Og her. Fint. Nå skal vi teste kraften i anklene. Da kan du føre fotbladet mot deg. Bra. Dra deg. Fint. Så stortåa mot deg. Veldig fint. Nå skal jeg teste sensibiliteten i beina dine. Så da skal jeg kjenne litt på deg først, og så stikke litt etterpå med en sikkerhetsnål. Kjennes dette ut som lett berøring? Ja. Ja. Og samme her? Ja. Og her og her? Ja. Her og her? Ja. Her, her? Ja. Og her og her? Der og der. Ja. Ja. Og her. Og der. Ja. Så fint. Da skal jeg gjøre det samme med stikkingen. Kjennes ut som stikk? Ja. Ja. Og her. Ja. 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 Mm. Så til slutt i knehasen. Ja. Ja. Flott, takk. Da går vi videre til å slå refleksene dine.
Så kan du bare være helt, helt slapp i lårmuskulaturen din her. Fint. Og så her, bare helt slapp. Og så nede ved akillessenen din her. Flott. Fint. Ja, så til slutt så skal vi ta noen reflekser nede på fotbladet ditt. Yes, veldig fint. Da skal vi gjøre noen hoftetester. Så kan du da sette ankelen på motsatt kne. Og du skal legge på litt press utover her. Flott. Og så samme på andre siden. Gjør det godt? Nei. Nei. Fint. Nå skal jeg kjenne på pulsen på føttene dine. Nå skal jeg kjenne på takkene på ryggsøyla di, og si fra hvis det gjør vondt noe sted. Nå skal jeg kjenne litt på muskulaturen på ryggen din, og så må du si fra hvis det er ømt eller gjør vondt. Går det greit? Ja. Og så litt over rumpemuskulaturen. Gikk det fint? Ja. Ja. Da skal vi gjøre noe som heter Schubers test. Så skal jeg ta og kjenne litt bak på ryggen din her. Der, tenker jeg. Så markerer jeg av her. Flott. Da kan du få bøye deg fremover. Og så måler jeg mellom punktene på nytt. Yes, fint. Takk skal du ha. Nå skal vi teste utvidelsen av brystkassa di ved innpust. Så da kjenner jeg meg fram her først. Der. Så kan du legge hendene på bakhodet ditt. Sånn fint, så puster du ut alt du kan, og så inn alt du har. Fint. Takk skal du ha. Yes, da kan du få stelle deg inntil veggen, inntil med hælene, og så kan du lene bakhodet inn mot veggen. Det ser veldig bra ut. Takk skal du ha. Og så skal vi ta en annen sånn provokasjonstest. Da tar vi kneet, så fører vi det mot motsatt skulder. Så legger jeg på et trykk her.
utsida. Og med det? Nei. Flott. Da kan du føre haka mot brystet. Og så kan du krumme deg i ryggen. Flott. Og så tar jeg og fører beinet ditt utover. Gjør dette vondt? Nei, men det strekker litt. Det strekker litt, ja. Yes, takk.